Hvor er? Solveig? Mamma? Hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du med nødt og stopper det. Hva har skjedd? Skadet i deg? Nei. Weber våget ikke. Jeg er for verdifull for ham. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Skynd deg! Det kommer noen! Det er et par sekunder til! Det må være her. Det kommer flere. Vi må dra. Ikke ennå. Men finn ut hva som foregår. Det?
vi er. Hvorfor det? Dette er ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det ikke. Vi må stoppe dem fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg an kontrollene her. Du må gå ut og stoppe seg fra. Hva snakker du om? De store metallboksene utenpå. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Thank you.
lastebilene. Nå er det slags. Och kommandon! Följ med! Det är ingen kommando. Det är dotter mig. Meine Tochter! Lastebilarna. Inte en droppe. Förstår du? Thank you.
Jeg gjorde dette for deg. Du må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Jeg trenger deg, mamma. La meg bli med. Du må fortsette å ta hammer og sove. Våkne opp! Solveig, våkne opp! Som du kan se av de vedlagte dokumentene, er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på datteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det.